starter vi. Oh, for aller først så skal jeg bare si at jeg kommer til å bytte release dag for episode av Nerve til dere som hører på nå. Jeg har pleid å spille inn denne podcasten på tirsdager, og så gis den ut på torsdager. Og jeg har funnet ut at det krasjer så totalt med den andre podcasten som jeg jobber med, som heter Dialogisk. Fordi da, den skal release på tirsdager, og så plutselig blir det veldig mye å gjøre for meg på tirsdager, og jeg får ikke forberedt meg ordentlig, og det bare blir helt kaos. Så jeg har funnet ut at heretter så skal episoden spilles inn på onsdager og gis ut på fredager. Så fra neste uke så kommer denne podcasten her til å gi ut nye episoder på fredager, bare sånn at dere vet det. Så skal jeg bare ta en liten kort historie, fordi siden sist så har jeg faktisk skjedd ting i livet mitt. Jeg pleier jo ikke å gjøre så veldig mye, men siden sist har jeg vært i Kristiansand, for Dialogisk podcasten hadde jo liveshow i Kristiansand på kvinnedagen på fredag. Og da var jeg med som en del av crew. Det var helt fantastisk. Og jeg tror det mest... showet gikk kjempebra, og det var veldig gøy. Og gjesten vår, han webpsykologen, Sondre Risholm Livrød, var fantastisk. Jeg har jo hørt på podcasten hans Sinnsyn i flere år, tror jeg. Han er veldig flink. Så det var veldig kult å møte han. Og det var veldig kult å være med på et liveshow hvor det kom så mange gjester som var kjempekeen på å se oss, og se dem, Gunnar og Dag er jo de som er stjerne. Men det var veldig kult å være med på. Og så drakk vi litt. Ja, faktisk vi, til og med Gunnar og jeg, drakk litt alkohol. Det er ganske drøyt, da vet jeg at det er bra. Og Dag drakk selvfølgelig litt. Og da vi skulle hjem etterpå, så tok vi taxi, Gunnar og jeg, jeg bodde på ett hotell, og Dag bodde på et annet hotell. Så vi setter oss litt sånn i godt humør inn i denne taxien, som blir kjørt av en veldig hyggelig mann fra et Midtøsten-typ land, vil jeg tro. En veldig hyggelig fyr, som tar oss først da til det hotellet hvor Dag, Dag bor. Skal slippe av Dag der. Og Dag sier farvel, og etter at han har fortalt oss hvor mye han elsker oss og liksom så glad og fornøyd, så hopper han ut av taxien. Og det siste han sier rett før han smeller igjen døra er white power. Og så, han presterer og skriker white power, og så smekker han igjen døra og går inn i hotellet, og lar meg og Gunnar sitte igjen i taxien med taxisjåføren, hvor vi skal kjøre videre med taxisjåføren. Og Dag kødda jo selvfølgelig, og vi vet jo at Dag kødda, men Gunnar og jeg var litt usikre på om han taxisjåføren skjønte at han kødda. Vi håper at han skjønte det. Og han var jo han sa ingenting, og jeg tror han tok det med ganske godt humør, men shit, så kleint det var for meg. Gunnar satt der og bare, oh my god. Men vi var veldig hyggelige med han, og han fikk pengene sine, så ja, det var spesielt. Det måtte rett og slett bare fortelles. Men ja, jeg har med en gjest i studio i dag. For dere som ser på YouTube, så har dere sett det for lenge siden. Stakkars, må sitte her og tie en god stund her nå. Men gjesten min i dag er lege, fastlege, forfatter, og setter på TV, i diverse programmer, debattprogrammer, helsekontrollen på TV2 har vi sett deg. Du skriver i aviser, og du er rågod på piano. Hjertelig takk. Velkommen, Kaveh Rashidi. Tusen takk. Så kult at du vil være med og gjeste podcasten min. Selvfølgelig. Jeg er din første sånn utenfor din egen... Indre sirkel. Er det så yes. Tydelig? Er det? Ja. For jeg husker du snakket om det med Dag Sørås på en av de tidligere ja. Poddene, at du har holdt deg til din egen bakgård. Ja. Men at du var nervøs for å invitere noen fra utsida. Ja. Så da du inviterte meg, så tror jeg svarte på sånn under 15 sekunder. Å nei, så kleint, for du bare sånn, å shit, jeg må si ja. Men funket det. Men hvorfor ville du være med egentlig? Du har hørt noe av podcasten min, ja, skjønner jeg. Ja, ja. Jeg tror jeg var en av de første som hørte det. Ja. Jeg hørte i hvert fall fra episode 1. Ja, for jeg tror du ga meg en sånn respons en gang i tiden, holdt jeg på å si, på bilsen. Og du ble veldig begeistret for det. Ja, for det husker jeg. For jeg visste jo hvem du var.
Og da du på en måte sa, stå på, det her bra, eller noe sånt nå, så ble jeg helt sånn... Var det før eller etter at vi... For vi møtte hverandre en gang før på litteraturhuset. Ja, stemmer. Men det var vel etter at du hadde begynt med podden din, var det ikke det? Eller var det før? Jeg lurer på om det var rett rundt oppstarten av... Ja. Jeg tror det kanskje det var rett før, altså. Men det var liksom da jeg hadde... Du var et kjent etablert. Ansikt for meg da også, men det kan hende at jeg via stalkingen min av Gunnar... ja, kanskje det. At jeg liksom sett deg som et vedheng til hans liv, holdt jeg på å si. Ja, det kan hende. Ja. Nei, hvorfor jeg takker... Jeg pleier generelt å prøve å takke at det er så mange som mulig ting ja. I livet, men den podcasten her er jo kjempehyggelig og fin og bra tema. Det er flott å ikke bare ha sånn... Hva som har skjedd i kjendisverdenen og influencer-blogger-verdenen podcaster, ja. Synes jeg. Ja, og så er det ikke så mye, det er ikke så mye politikk og sånne ting i denne podcasten, Nei. For det er ikke jeg noe god på. Så det styrer jeg da. Jeg fokuserer litt mer på det, liksom, det som er litt mer jordnært, kanskje. Det er bra. Og så trenger jeg alle muligheter jeg kan ha for ikke å være fysisk på mobilen min. Så hvis jeg har sånn en klokketime ja. Hvor jeg kan binde meg til et eller annet, hvor det er relativt ikke akseptert å være på mobilen, så er det konge. Ja. Da ble jeg tvunget vekk. Ja, jeg liker at dette er et sted hvor det er relativt ikke akseptert å være på bildet. Fortsatt relativt. Jeg tok bildet jeg postet på Instagram i starten. Ja, men det er helt lov. Men nå har jeg slått den på sånn ordentlig lydløs, sånn at den ikke kommer notifikasjoner, ingenting. Oi, oi, oi. Det er alvor. Alvor. Det er ikke verst. Det var så kult. Jeg stalket deg litt på Instagram. Jeg følger deg jo litt sånn i sosiale medier. Men du har fått kaffe i koppen din. Ja. Du er ganske glad i kaffe. Ekstremt glad i kaffe. Du er det. Sånn unaturlig, voldsomme mengder med koffein, og når kaffe ikke er godt nok, så må jeg drikke energidrinker for å holde viss mengder med koffein i blodet. Ja. Jeg skulle jo helst hatt, altså det er på en måte det sterkeste russtoffet jeg kan ha og fortsatt fungere i samfunnet, i hvert fall som lege, så da bruker jeg det for det det er verdt. Ja, men du er jo, men du liker litt sånn, nå sier jeg liksom i gåsene, snobbete kaffe. Det kan være, men jeg liker all kaffe, for all del. Men, ja da, jeg liker alt for snobbete kaffe. Ja, men sånn er jeg, ja. Som drikker sånn lysbrent kaffe fra et sted. Tim Wendelbo i Oslo, for eksempel. For eksempel. Da blir jeg litt sånn ekstra glad. Ja. Men det er ikke bare kaffen, det handler om opplevelsen. Fordi Tim Wendelbo er liksom, da har jeg fri den dagen antageligvis. Ja. Da har jeg tid. Da har jeg... Jeg drikker aldri Tim Wendelbo rett før jeg skal noe jævlig stress. Tim Wendelbo er på en måte assosiert med veldig mange fine ting ellers den dagen. Ja. Så da får jeg alltid god følelse av det. Ja. Det trigger liksom alle de andre positive tingene som er rundt det. Ja, for da går du innom liksom kaféen eller kaffebaren til Tim Wendelbo på Grunnløkka, og så sitter du der og drikker kaffe, liksom, eller? Det er ikke så ofte at jeg sitter der, for det er stappfullt der. Ja, det pleier jeg. Ja. Men det er mange bra kaffesteder i Oslo. Fuglen er veldig bra, der kan man sitte også. Veldig fint interiør. Supreme litt overfor Team Elbo, men det er kaffebrenneriet som er go-to stedet mitt. Jeg jobbet jo mange år i kaffebrenneriet tidligere. Lettest å liksom få tak i OK kaffe. Ja. Og så bor jeg rett ved siden av en Nord på Bjølsen, og der har de gratis påfyll. Så hvis jeg har skrivedager eller et eller annet sånn kontordager, så bare flytter jeg meg dit og er der i 6 timer for 32 kroner i meter. Ah, shit, ja. Det skjønner jeg godt. Du, velger du helst Aeropress eller V60 når du brygger hjemme? Når jeg brygger hjemme så er det sjeldent Aeropress, for det blir for små kvanta. Ja. Og vi er to, hvem er jeg og samboeren min. Skjønner. Har i løpet av de siste årene lært seg mine kaffevaner. Ja. Så hvis vi skal kose oss, så er det V60. Ja. Men er jeg alene, så er det Aeropress. Ja. Så oftere og oftere så trenger vi sånn type en liter om gangen, og da synes jeg ikke V60 funker så bra. Nei. Da, den funker bedre for sånn 200-400 milliliter med kaffe da. Ja. Det området der, så da blir det Mokka Master. Ja, nettopp. Jeg bruker jo nesten bare Aeropress. Ja. Men jeg brygger kaffe om morgenen til meg og til samboeren min, og da er det Aeropress, selv om jeg skal brygge to kopper, så er det liksom Aeropressen. Jeg bruker bare den, ja. To kopper ville gått unna på 15 minutter for meg. Ja, så det holder bare ikke. Selv om jeg skal på jobb, så må jeg starte med 2-3 kopper, og så fylle på en termokopp. Ja, det er såpass. Jobb. Ja. På jobb har vi sånn Nespresso-kapselmaskin. Oi. Da har ikke jeg så mye
det der jeg sikkert snobbete, men den synes jeg ikke smaker noe godt. Nei, men det gjør den ikke, ærlig talt. De med koffeinkicket jeg trenger, ja. Men that's it. På men trenger du den koffeinen, liksom? Ja, ja. Blir du sånn trøtt og kjip og sånn, eller hvordan merker du hvis du ikke får kaffe? Det sikkert bare placebo, altså bare oppe i huet mitt, men hvis ikke jeg drikker store mengder med kaffe gjennom hele dagen, ja. Så blir jeg sur. Og bare umotivert, irritert. Ja. Motivasjonsløs, negativ. Det er så mye vondt som kommer ut av det. Ja. Og jeg trenger større og større mengder for å få samme kick fra det. Det høres ikke helt bra ut. Nei, men det er verre ting å være avhengig av. Ja, det er det absolutt. Jeg liker ideen av å være avhengig av noe, for da kan jeg få belønningssystemet opp i huet mitt til å trigge ut dopamin uten at det liksom trengs heroin eller noe sånn ordentlig harde saker. Da. Ja. Hvis jeg kan få det for kaffe, så er det helt greit. Ja. Tenker jeg. Ja, jeg ser den. Mm. Er det kaffe som er favorittdrikken? Hvis du må velge liksom hva som helst å drikke, som er liksom det beste som finnes, er det kaffe? Det er enten kaffe eller så er det whisky, men whisky er vanskeligere å få til å passe med arbeidshverdag. Det forstår jeg, men du er glad i whisky også. Whisky, ja. Ja, jeg har aldri lært meg å like whisky. Man drikker jo ikke alkohol lenger, da. Men jeg har liksom aldri lært meg. Jeg tror det har noe med at jeg aldri har liksom fått smak i alt jeg på å si riktig whisky. Jeg tror ikke nødvendigvis er det. Jeg tror å lære whisky handler om å gå gjennom mange runder hvor du ikke liker det, og bare akseptere at du ikke liker det, ja. Og så drikke det likevel. Ja. Og så etter en sånn 10-12 runder over en måned eller tre, ja. Så tror jeg man kan begynne å verdsette det. Men da verdsetter man det helt ekstremt til en gjeld. Ja. Og så ender det opp med samme snobberi, da, fordi da ja. Kommer man fort til et stadie hvor det er sånn, åh, er dette en blend? Åh, ja, det kan jeg jo ikke ha. Ja. Jeg må ha en tønne fra et destilleri fra spesifikke øyer. Nettopp. Altså, ja. Og det er kjipt, for da blir det dyrt, og da blir det plutselig en skikkelig drittsekk. Ja, for det er sånn jeg havner da. Hvis jeg begynner på en sånn ting, så avanserer jeg til sånne nivåer, hvor ja. Det bare til slutt er det der bitte lille destilleriet på den øya, langt ute i Stillehavet, som typ det er liksom 4 dråper fra i året, ja. Som er det eneste jeg drikker. Da. Men da gir det deg lykke, og det er det ja. Som er grunnen til at jeg gjør disse tingene. Fordi da oppnår jeg, altså, følelsen av å gå et sted og så se en eller annen sykt sjelden viskeflaske ja. Stående på hylla, da liksom lyser det opp ja, i hjertet mitt. Så ja, jeg må bli veldig opptatt av en ting for å kunne få veldig mye glede av det. Ja. Motsatt av det er liksom vin. Jeg bryr meg ingenting om vin. Nei. Et sted hvor det serveres vin, så er det liksom hva enn. Jeg bryr meg ingenting. Nei. Og da klarer jeg ikke å oppnå noe glede av det heller. Hverken av smaken eller opplevelsen eller historien til vinen eller noe som helst. Det bør være helt uinteressant. Ja. Så jeg prøver å sette meg veldig, veldig inn i ting. Bare for å oppnå glede av det. Men det kan jo, altså, det høres jo litt riktig ut med tanke på at du er lege, tenker jeg. Ja. For det er jo heller ikke så lett å bli lege. Nei, man må være god på sånn skole, sånn puggeting. Ja. Som er litt paradoksalt, fordi da jeg ble lege da, jeg studerte vel mellom 2006 og 2012, så var det fortsatt litt før absolutt alt var på internett. Ja. Så vi brukte jo bare bøker, for eksempel, mens nå er jo ikke det så veldig vanlig å bruke like mye bøker som vi gjorde, nå er jo alt tilgjengelig på internett. Ja. Jeg brukte for eksempel ikke YouTube så mye da, som det gjøres nå. Altså, jeg lærte jo sånne helt enkle ting, da, som å sy eller å sette inn prevensjonsspiral. Ja. Alt det lærte vi jo å øve på hverandre, eller å øve på modeller. Men nå lærer man det jo bare på å se på YouTube-videoer. Ja, du gjør det faktisk, i studiet liksom. Ja, ja. Og etterpå ja. Også. Ja. Det er ikke rent sjeldent at hvis jeg har pasienter som skal ha noe på legevakta, som skal gjøre noe som jeg ikke har gjort på en stund, sånn typ sist tror jeg det var å sette en, det er noe som heter nesetampong, da du skal sette en greie dypt inn i nesa til noen som har neseblødning. Mm. Så husker jeg ikke hvordan det helt spesifikke merket av nesetampong fungerte. Oh, ja. Og da googler jeg bare Rino Rapid, eller skriver inn på YouTube, og så finner du liksom produsentens egne video, ja, nettopp, ja. Hvor de viser deg hvordan du skal gjøre det. Ja. Og så prøver jeg å huske det i 5 minutter, går inn til pasienten og gjør det. Så, men du forteller ikke til pasienten din at jeg måtte bare sjekke på YouTube. Hadde det vært sosialt akseptert, så hadde det vært best for pasienten at han eller hun hadde syntes det var helt greit at jeg hadde videoen på mens jeg holdt på. Ja. Vi burde på en måte klare å innse at de egentlig er helt greit, for det er ikke sånn at jeg har noe, det er drøssevis av ting, alt som er sånn praktiske prosedyrer, gjør en eller annen lege det helt perfekt på YouTube,
Og så, jeg prøver jo bare å gjøre det like bra som den personen. Mm. Så hvis jeg kunne hatt YouTube på legekontoret, på en måte overalt, så hadde det vært et kjempegodt verktøy, men sånn av sosiale årsaker så funker jo ikke det. Jeg kan ikke liksom ha en kvinne i gynstolen og være sånn, du, jeg har aldri brukt denne typen spiral før. Jeg bare har på en skjerm her som viser hvordan jeg skal gjøre det. Men det hadde jo fungert. Ja. Det hadde jo vært nyttig. Ja, for det eneste jeg tenkte på da du sa det, var på en måte at om, og det å vite om de videoene man ser på er bra legit, men når du sier at du, for da går du inn på liksom produsenten sin egne videoer, for da, er det jo, da vil du jo si at det mest sannsynlig er ordentlig produsert videoer, holdt jeg på å si. Både det, og ofte så handler det om at jeg vet det, men så husker jeg ikke detaljene. Ja, ikke sånn typ, det finnes sikkert 20 forskjellige sting man kan sette når noen har kuttet seg, avhengig av hvordan kuttet ser ut. Ja. Og så er det sånn, åh, her mangler det veldig mye hud, det er veldig mye spenn i huden, og kuttet går i en V-form. Mm. Var det ikke en eller annen sånn dobbeltlag madrassutur jeg skulle hatt da? Ja, ikke sant? Men jeg husker jo ikke akkurat hvordan en dobbeltlag madrassutur settes. Nei. Jeg husker sånn cirka, det var ett lag først under huden, og så skal nålen opp gjennom der. Ja. Og så heller enn å improvisere det, og ja, så småbomme, og drive og... Så, ser jeg alltid på det en gang rask på YouTube. Men det gjør man jo med alle andre ting. Altså hvis jeg skal gi deg en antibiotikakur for en infeksjon som er sjelden, som jeg ikke møter ofte på, så må jeg slå det opp i antibiotikaveilederen. Ja. Jeg husker streptokokk, hals og lungebetennelser, men jeg husker jo ikke hva du skal hvis du har schistosomiasis, altså et eller annet sært. Ja. På samme måte så er det jo masse praktiske prosedyrer, hvor YouTube bare har perfeksjonisert og lært oss hvordan det skal gjøres. Og det er jo egentlig genialt, for det er jo, det er morsomt da, for det er jo typisk sånn der... moderne oppslagsverk, det der YouTube-greiene, for at det var jo, vi er jo vant til det, tenker jeg da, som en, at legen din slår opp i liksom, holdt jeg på å si, legejournaler eller legebøkene. Ja. Og det virker det nesten betryggende på pasienter, tror jeg. Ja. Hvis jeg slår opp i en tjukk bok, nå eksisterer ikke tjukke bøker på legekontoret jeg jobber, fordi alt er jo på internett, så er det greit. Men straks jeg åpner opp et ekstra vindu, og skal slå opp et eller annet der, og veldig ofte så er det jo via Google også, selv om jeg vet hvilken nettside jeg skal på. Hvis jeg sier jeg skal på Relis, det er et sted hvor du står informasjon om medisiner for gravide og ammende, så går jeg på Google, skriver Relis, antihistaminer, og så kommer jeg inn derifra. Mm. Men det er nok av folk som... Reagerer på det da? Ja, jeg tror jeg skaper utrygghet hos folk. Fordi det er en forventning om at legen skal kunne absolutt alt. Ja. Og det kunne leger mer før, men da var kunnskap også litt mer statisk, tror jeg. Det var lengre mellom hver gang noe ble nytt. Ja. Og hele konseptet kunnskap er så annerledes nå. Alt er så evidensbasert. Alt, det er så mye riktig og galt i valgene man tar. I hvert fall på behandlingvalg. Ja. Hvis du skal vite om effekten av en behandling du gir, så er det rett og galt. Det er retningslinjer. Ja. Og jeg skjønner ikke poenget med å pugge det hvis du kan bare ha det tilgjengelig. Det er jo ikke noe... De tingene jeg kan utenatt, da, de tingene jeg kan opp og ned og inn og ut, det er de tingene jeg bruker når jeg kjører legebil. For da er det blålys, da kommer det til noen, og de holder på å dø. Ja. Og da er det på en måte greit å ikke slå opp YouTube, hvordan gjør man hjertelungeredning. Ja, da kan det være greit å da kunne handle raskt, kunne på en måte. Da kan det liksom være greit å kunne stappe et rør ned i lungene til noen, eller bare gjøre sånne praktiske ting. Men akutte medisin er jo... Hører til kjeldenhetene. Ja. Folk flest er jo ikke akutt syke. Og når de er det, så kan alle leger det på en måte. Ja. Men du tenker at egentlig så kanskje de legene, de holdt jeg på å si, nye moderne legene våre, de unge legene som kommer nå, som er deg og som er folk på vår alder, er de, tror du de er bedre leger på en måte enn de gamle? Jeg tror kanskje de er bedre samtalepartnere, bedre, litt mer sånn hybrider mellom venner og leger, eller samtalepartner, psykologer og venner, og lege, mens den der autorative legen som sitter med hvit frakk og som forteller deg hva du skal gjøre og så hører du bare på det. Ja. Det er veldig sjeldent. Ja. I det hele tatt, det at en pasient kommer inn på et legekontor og bare presenterer problemet sitt er sjeldent. Ja. Det er ikke så ofte at si et barn har vondt i magen, så er det veldig sjeldent at moren kommer med barnet og sier barnet mitt har vondt i magen, hvordan skal vi fikse dette? Det er veldig ofte sånn, jeg tror kanskje han er intolerant for laktose, kan det være noe? Mm. Altså, folk kommer inn med en teori, og så er jeg mer en sparepartner og hjelper til med å få folk til å forstå resonemanger. Ja. Heller enn å starte fra scratch, sånn som man ville ha gjort hvis det var legen
som satt på sin høye hest og liksom kommanderte hvordan ting skulle gjøres. Som jo var tilfelle sikkert for noen titalls år siden. Ja. For du jobber liksom, det er fastlege som er hovedjobben? 50-50. To dager i uka fastlege. Mm. Og tre dager i uka, som ikke da blir 50-50, så er det blålys. Da kjører jeg legebil og... Ja. Ja, for jeg har sett noen liksom action shots på ja. Sosiale medier. Det er gøy det. For når man kjører blålys, så er det jo veldig ofte sånn at det er relativt lange avstander. Ja. Sånn type du skal fra 20 kilometer da. Og kjører i 180 hele veien. Og alt du vet er sånn, en person som ikke puster der borte. Ja. Man har ikke noe å gjøre på veien dit. Man liksom, man vet jo hva man skal gjøre når man kommer frem. Man tar en samtale med den man kjører sammen med. Liksom, du gjør det, jeg gjør det. Er vi klare? Fint. Og så er resten bare, jeg kjører jo ikke bilen selv da. Jeg har jo ikke utrykningslapp. Det er jo ambulansearbeidere eller sykepleier eller noen andre som kjører bilen. Sitter jeg ved siden av. Så blir det jo filmet det på Snap eller Insta eller et eller annet. Og liksom syke deg litt opp da, sikkert. Og for, ja, det er jo ikke alltid man vet nøyaktig hva som er feil i vedkommende som kommer til, tenker jeg. For du får en telefon, ikke sant? Eller, fordi ja, det går en alarm. Din rolle er at du er, holdt jeg på å si, bare for å få det klart, for du jobber som, da er du en assistent, eller hva på en måte du, hva vil du si? Nei, da er jeg legen som kommer først til steder. Er dette på alle på en ambulanse? Asker og Bærum kommune, hvis du ringer 113 innenfor det området, og den personen du snakker med tenker at du må ha helsehjelp sånn hyperakutt, umiddelbart. Ja. Det skal sånne ting sånn som at man ja, altså ordentlig alvorlige ting. Og det skjer ikke så ofte, det skjer kanskje sånn 5-10 dager ganger i løpet av en dag. Ja. Det er kanskje ofte det. Men, det er jo ganske ofte. Sammenlignet med hvor mye folk som kommer på legevakt, da, som er hundrevis av folk. Ja, ikke sant. Mm. Så er dette her mer sånn alvorlig sykdom. Mm. Og da kjører vi blålys. Ja, for da er det vedkommende som har ringt 113, eller? Nettopp. Ja. Vi snakker jo aldri med de personene, for vi er ikke trent opp til å ha sånne telefonsamtaler og veilede mennesker over telefonen. Mm. Vi får bare en alarm som ringer i legebilen, og så en prikk på et kart, og beskjed, kjør dit så fort du kan. Ja. Så da er det på med blålys, og gønner på. Og da vet ikke dere noe mer enn den lille informasjonen som er kommet? Vi får vite det underveis. Ja. For de slår alltid den alarmen veldig fort, og så underveis så kommer forhåpentligvis litt personale opp, fødselsnummer og sånn, sånn at vi kan finne historikken til vedkommende. Ja. Og litt sånn om de puster, om de er bevisste, bare sånn, det er helt basic informasjon som de klarer å få på telefon. Stort sett er vi jo fremme på 5-10 minutter, så vi ser situasjonen raskere enn det går for en lekmann som er der og ringer inn og gjenforteller det. Og lekmannens rolle er jo ikke å gjenfortelle situasjonen heller. Hvis det for eksempel er en hjertestans, så skal jo lekmannen gjøre hjertelungredning. Mm. Og da er de opptatt med det. Og så kommer vi og tar over. Utrolig spennende. Mm. Det er veldig morsomt. Det er veldig gøy også å jobbe med andre yrkesgrupper. For veldig mye av disse tingene er sammen med ambulanse og politi. Ja. Du er aldri samme politi, det er bare ambulanse som gjelder deg, på en måte, eller? Masse samme politi. Ja, politiet er, hvis det er skadesteder, det er vi veldig ofte på, sånn bilulykker og sånn, der er det politiet som styrer. Ja. Jeg får ikke lov til å gå inn til, selv om jeg sier at en person liksom ligger og blør ihjel, så kan ikke jeg gå bort til personen før politiet sier at jeg kan gå bort til personen. Mm. Politiet sikrer på en måte min helse, og sikrer åstedet, og sikrer alt. Så vi kommer kjørende, politiet sier, nå kan du få lov til å gå dit. Mm. Og så går jeg inn. Som er veldig digg, fordi sånn avgjørelser om sikkerhet og sånn kan jeg ingenting om. Nei, ikke sant? Ja, for det er jo politiets jobb da. Eller når vi kommer til steder hvor det er utrygt, hvor det har vært vold i familien, hvor det er voldelige mennesker generelt av noen slag, eller tung psykiatri som er historikk for voldelighet, da står vi bare og venter, og politiet bryter inn, politiet ordner alt, sikrer alle rom, sjekker at det ikke er noe våpen noen sted, gjør alt trygt, og så går vi inn. For det er det mye psykiatri dere rykker ut på? Ja. Jeg tror psykiatri er sikkert ikke det vanligste, men det går nesten ikke en eneste vakt uten at vi rykker ut på mye selvmordsrelaterte ting, og en gang iblant selvmord. Mm. Som er, ja, det er kanskje det, av alle tingene jeg gjør på jobben min, så synes jeg det er det mest utfordrende, sånn folk som har hengt seg. Mm. Som veldig ofte er den måten vi finner dem på det. Mm.
det tunge, vanskelige, lange oppdrag. Kanskje rart spørsmål, men hva er det som tyngst med det? Hva er det du synes vanskeligst med det, liksom? Jeg synes det å... Det tror jeg ikke man noen gang blir vant med, men hver gang jeg har sett et lik hengende, så jeg synes... Altså, jeg kommer ikke over det. Det tar sånn... Hvert eneste lik jeg noen gang har sett hengende, sånn dypt inne i hjernen min. Ja. Mens vi syner også veldig mange naturlige dødsfall, det vil si mennesker som man forventet skulle dø, gamle folk på eldre hjem og sånn. Mm. Det er jo sånn ting legebilen kjører til når det er stille, ikke noen andre oppdrag. Mm. Så går vi liksom til 102-åringen som trenger en dødsattest og snakker med pårørende og sånn. Helt sånn apatisk, fredelig, hyggelig. Mm. Men straks det er... Fordi man skal ikke ta ned folk som har hengt seg selv heller. Pårørende gjør jo ikke det. Nei. Lege skal syne like først, og så tar politiet over. Mm. Det er helt grusomt. Hver eneste gang. For det er liksom, det er unge folk. Det er folk man også til en viss grad relaterer seg med. Bare sånn vanlig kledd unge. Og så er det veldig ofte menn som henger seg også da. Ja. Det synes jeg også. Jeg tror det er en der skal man si, man ser seg selv litt grann i bare liksom ja. Sykdommen. Ja. Folk flest som er syke eller døende eller et eller annet sånt, er jo ikke unge. Nei. Akkurat henginger og selvmord er veldig mye unge folk. Ja. Som gjør det tungt. Ja, det kan jeg skjønne. Det blir liksom litt nærmere deg på en måte. Mm. Kan jeg tenke meg da? At når det er gamle mennesker som dør av diverse naturlige årsaker, så er det på en måte noe vi er vant med. Det er naturlig. På et vis at vi skal jo alle dø. Ja. Og på et vis så må vi på en måte alle forholde oss til det på et eller annet tidspunkt, som regel med foreldre, besteforeldre og sånne ting. At det er vel noe vi vet at kommer, men når det er unge mennesker som, og som ikke bare det at de er unge, men også det at de velger det selv, liksom, da, tenker jeg at det må være ja. Noe ekstra tungt eller liksom vanskelig med det. Så er det det hele apparatet som blir etter det, fordi vi skal jo også være der for pårørende. Det er også... Ja. En veldig tung oppgave. Ja, for jeg tenkte det må jo også være en utfordring med sånne situasjoner. Da er det jo ikke bare det med at det er vanskelig å finne et menneske som har valgt å ta livet av seg, men også det må jo sikkert ofte være mennesker der som er glad i dette mennesket som er død. Som gjerne har funnet vedkommende også. Ja, og som sikkert er, litt sagt, ganske traumatisert og midt i et forferdelig kaos. Ja, og så er man så maktesløs som lege i en sånn situasjon også. Det er jo lettere når en person har en sykdom som vi bare kan fikse på. Mm. Eller i hvert fall sånn, nå skal jeg i gang sette en eller annen behandling. Mm. Det skal gå bedre. Men sånn, etter at noen har drept seg selv, så er det jo stort sett bare å være til stede. Mm. Ja, for hva blir liksom din rolle der da? Er det sånn at du... Veldig lite, altså. Bare ja. Være der. Ja. Gi dem støtte. Kriseteam tar over. For dette er det spesialiserte folk som jobber med. Og så er det sånn at alle som tar sitt eget liv, så regnes det som man kaller et unaturlig dødsfall. Mm. Så da skal politiet alltid etterforske. Så jeg prøver aldri å gå inn med familien på, jeg skal ikke være nysgjerrig på en måte, sånn, å, visste dere at dette skulle skje, eller hva var det dere tenkte rundt dette? Altså, jeg bare er der mens ja. De gråter, ja. På en måte, og svarer på spørsmål. For politiet kommer til å grille dem nok ja. Senere. Og stille spørsmål og gjøre sin del av jobben. Det må sikkert være en viktig rolle, tenker jeg da. Din rolle oppi det der som lege, så tenker jeg at da, for de pårørende som er der, så er det sikkert viktig å se deg der, ikke bare, ja, ikke bare politi og holdt jeg på å si, skumle ting, da, at du kanskje blir den beroligende parten, holdt jeg på å si, den parten som skal ta vare på dem, eller jeg vet ikke. Akkurat det der er sykepleiere ekstremt gode på, da. Mm. Og jeg kjører jo alltid med sykepleier på sånne oppdrag. Ja. Så fortsatt, politiet er jo veldig kalde og distansierte. De har jo ingen sånn emosjonell støtterolle for noen. Det er liksom ikke deres oppgave. Nei. Jeg er liksom en sånn mellomrolle. Ja. Men sykepleierne, det er på en måte de som henter et glass vann og ber folk puste med magen og ordner sånn det emosjonelle i sånne situasjoner da. Mm. Når liksom mor har frika ut og vil ringe jobben til
sønnen som har hengt seg fordi han ikke kom på jobb i morgen, så er det en sykepleier som er sånn, du, det går greit, ring, ikke ringe akkurat nå. Det, ja. Det er så mye sånn kaos som man trenger en sykepleier til for å roe ned. Klarer du å legge fra deg det på jobb når du drar hjem, hvis du har sånne dager? Nei, ikke på sånne ting legger jeg ikke fra meg i det hele tatt. Nei. Hvordan takler du det, liksom, etterpå? Nei, jeg synes det er kjipt. Jeg synes fortsatt det er kjipt. Sist jeg var på en henging var kanskje for 2 måneder siden. Fortsatt kjipt. Ja. Kommer, ja. Men blir du ikke påvirket av det psykisk, på en måte? Er det kjipt, men klarer du å distansere deg fra det såpass mye at det ikke blir en påvirkning, liksom? Det er ikke sånn at du gruer deg til neste gang du skal på jobb, eller? Nei, da, det er ikke en negativ påvirkning, i hvert fall. Jeg tenker tvert imot. Jeg blir veldig sånn ydmyk til konseptet liv. Ja. Og så blir jeg veldig sånn oppmerksom på at det har veldig store negative konsekvenser, fordi det er veldig mange som er veldig glad igjen, selv om man ikke tror det. Mm. Sånn, helt uten unntak. Ja. Så skaper det veldig mye sorg når noen tar sitt eget liv. Mm. Som jo selvfølgelig ikke er lett å se for den som gjør det. For det hadde ikke vært motivasjon for å ikke gjøre det. Mm. Men ja, det er bare så eksistensielt trist hele konseptet legearbeid i sånne settinger, fordi da går man mellom de som streber så voldsomt med å holde liv i seg selv, sånn kreftsyke eller hjertesyke, eller altså sånn, hvor alt vi gjør og alt de vil ha er litt mer liv, og rett derfra til noen som har tatt sitt eget liv. Det er en sånn ubalanse i det regnskapet. Det var veldig stor kontrast. Ja. Wow. Det er en sånn eksistensielt feil som foregår, på en måte. Ja. Veldig, det har jeg ikke tenkt på. Det er egentlig veldig interessant det du sier der. Mm. At det er litt sånn, du, på den ene siden så har du liksom noen som gjør alt de kan for å få liksom de siste månedene, eller de siste ukene, eller hva det skal være, som på en måte ikke vil dø for alt det er verdt. Liksom. Så har du rett til noen andre som har valgt å dø, og som tilsynelatende har hele livet foran seg. Og som, og rent objektivt kan de ha helt identiske liv. Mm. Altså, det kan være 2 versjoner av samme unge, lovende person, hvor den ene bare har et helt annet syn på sitt eget liv, og helt andre, og fått på en måte andre kort utdelt i livet enn den andre. Jeg merker at det var veldig liksom godt å høre det du sa i sted om at utelukkende alle av de som tar livet av seg har mennesker som blir forferdelig lei seg. Ja, ja. Og det høres kanskje ut som en selvfølge, men det er ikke alltid. Jeg har jo stått i den situasjonen selv. Jeg har jo stått der som den personen som bare vil dø, og til og med prøvd å ta livet av meg. Og det er virkelig et perspektiv du ikke skjønner, ikke tror på, ikke ser i det hele tatt. Når man står i den bobla, så ser man ikke det. Da er det helt svart, helt mørkt, og da kan man overhodet ikke tro på det, at det er noen som... Mm. Da er det bare det perspektivet om at nei, men verden har det så mye bedre om jeg blir borte. Det er det eneste perspektivet man ser da. Mm. Så det er veldig godt å høre fra deg som vet dette helt konkret, som har vært på alle disse situasjonene, og bare ser at jo, på alle er det faktisk folk som blir kjempelei seg. Veldig mye oftere så er vi jo på akkurat det scenariet da. Folk som har tenkt å ta sitt eget liv, eller ønsker å ta sitt eget liv, har forsøkt å ta sitt eget liv, men ikke fått det til. Mm. Eller som ikke har fått tid til å få gjort det enda. Mm. Det er jo langt, langt, langt vanligere enn faktisk gjennomførte selvmord, som du bare er sånn 500-600 av i året i Norge. Ja. Men der er man igjen litt mer drillet i å gjøre ting litt sånn mekanisk. Altså en selvmordsvurdering er en relativt firkantet sak. Ja. Man går gjennom spesifikke punkter, man leter etter de beskyttende faktorene, man leter etter utløsende faktorer, man prøver å rigge opp praktisk et godt nettverk og miljø for den personen å være i. Og hvis ikke de har det, så er det jo psykiatrien, helsevesenet som skal være rundt personen. Ja. Det blir liksom litt lettere. Man blir litt mer distansert fra personen og ser mer på en måte sykdommen eller problemstillingen som er selvmordstanker. Ja. Når noen allerede har drept seg selv, så er det plutselig 100% menneskelighet og følelser. Mm. Og ja, de andre greiene forsvinner. Mm. Det er så interessant å snakke om det her. Jeg synes det er veldig
Jeg blir fascinert. Ja, det, ja. Men fordi du, da jeg spurte om du ville være gjest, så har jeg med alle de få gjestene jeg har hatt med hittil, så liker jo jeg at vi skal snakke om ting som gjesten synes er hyggelig å snakke om. Jeg liker jo at dette skal bli mer en sånn samtale enn et sånt intervju. Jeg synes det er litt sånn så stivt med sånn intervju med spørsmål og svar, liksom. Mm. Og da skrev du at vi gjerne kunne snakke litt om skille mellom psykisk sykdom og hva som er vanlige utfordringer. Ja, og det, jeg hadde glemt at jeg skrev etter. Ja. Men det var en fin ting å kunne snakke om. Ja, jeg synes det. Interessant. Ja. Fordi, og det synes jeg, for da skrev du skille mellom hva som er psykisk sykdom og hva som er vanlige utfordringer. Depression versus deppa, ADHD versus energisk, angst versus engstelse. Mm. Sånne ting som det. Og når er man egentlig syk? Ja. Og det synes jeg er veldig fint å snakke om. Og det tror jeg er veldig relevant også med tanke på litt sånn alt man ser rundt i sosiale medier. Og veldig mye av det som motiverte meg også til å starte denne podcasten. Også fordi at jeg synes det er veldig mange som snakker om de angstene sine, om det er litt sosial angst, eller om man er litt lei seg eller deppa, eller veldig lett å ta på seg, eller det er i hvert fall det inntrykk jeg får, da, at det er lett å kanskje krydre seg selv litt med det, med det at man er litt deppa, eller litt, har litt angst, for å gjøre seg selv litt mer interessant, kanskje, i noen tilfeller da. Mm. Og så blir det på en måte plutselig at, jeg føler at det blir litt feil, for at det å ha en diagnose med en angstlidelse, eller det å være klinisk deprimert, eller ha ADHD, det er jo ikke det samme som å være litt lei seg en dag. Eller? Nei, og jeg tror ikke man har godt av å bli stemplet som deprimert eller engstelig, eller ha ADHD, hvis ikke man virkelig har det. Nei. Det er liksom en bås man helst ikke vil bli satt inn i, med mindre det kommer noe veldig positivt av å være i den båsen av typen, da vet du at du får riktig type behandling. Men man har jo generelt sett ganske høye standarder til seg selv veldig ofte. Altså, hvor terskelen for hva som er frisk er veldig høy. Så straks man ikke oppnår en sånn høy lykkefølelse kontinuerlig, og høy konsentrasjonsevne, og gode sosiale relasjoner, og gode sosiale ferdigheter, så er det lett å si at man er syk. Heller enn å si at det er bare sånn man er av natur. For det er jo mange som har masse negative tanker. Det er jo mer personlighetstype enn sykdom. Samme engstelse. Å være en engstelig type er jo ikke noe sykdom. Å sjekke at døra di er låst 12 ganger før du drar hjemmefra er ikke OCD. Det går helt greit. Du er bare litt stresset for om du låste døra di og er litt mer enn gjennomsnittet på det. Ja. Men vi lever liksom i en tidsalder hvor det er veldig mye diagnoser ut og går. Tenker du på deg selv, så er du narsisistisk. Sånt ord som kastes rundt, hytt og pine overalt. Men det er fortsatt en veldig stor forskjell mellom de alvorlige psykiske lidelsene, de som faktisk gir en funksjonsnedsettelse som gjør at du skiller deg ut fra gjennomsnittet i befolkningen og sliter med å få til vanlige ting. Gå på jobb, lage deg mat, handle i butikken, ha dialog med mennesker. De blir liksom litt utvannet da, hvis alle sammen skal være deprimert eller ha angst. Ja. Det tar litt vekk fokus på de som aller mest trenger den hjelpen. Tenker jeg da. Ja, jeg tror det er litt sånn, jeg er så delt på det, eller sånn, jeg tror, fordi at jeg er så enig i det du sier nå, om at det fratar liksom litt tyngden og alvorligheten det betyr for de som har ordentlig problemer med det, og samtidig så liker jeg også det at man kan snakke lettere om det, at hvis det blir, at, jeg vil jo gjerne at man, at, for det er jo ikke uvanlig at man går gjennom en periode i livet hvor man er deprimert, eller det er jo ikke uvanlig heller å oppleve angst. Og også, altså, alt er jo grader selvfølgelig, men også i grader kan man jo også ha angst hvor det blir kriplende, og man har perioder hvor man ordentlig sliter med angst, for eksempel. Og jeg synes jo det er bra at det blir
at det kommer fram hvor vanlig det da. At det faktisk ikke så uvanlig at folk opplever det periodevis. Så det jo positivt, men samtidig så blir jeg litt sånn, som du sier, at det... Men det jo ikke noen motsetninger, det at det å normalisere det betyr jo nettopp det at vi sier at det ikke sykdom. Mm. At det bare helt vanlig å føle seg engstelig. Uten at man har en diagnose av angst av den grunn. Og så det enig at det flott med åpenhet at folk kan snakke om sånne ting, men vi mangler jo fortsatt åpenhet for alvorlige psykiske lidelser, tenker jeg. Av typen, hvis du sitter ved lunsjbordet på jobben, så kan du jo fortelle om at shit, forrige uke så var jeg nesten i en bilulykke og var nesten døde. Altså det var så lite som skulle til. Og da blir folk sånn, wow, sykt, det er jo helt vilt. Går det bra med deg? Men du kunne ikke sagt sånn, jeg sto på balkongen og vurderte å kaste meg selv utenfor. Holdt nesten på å dø. Gjorde det ikke da. Da er jo helt, det er ikke sosialt akseptert å snakke om. Nei. Men selv om i realiteten så er begge deler sykdommer, eller begge deler er nærdøden opplevelser da. Ja. Som, men på den ene så er du plutselig helt gæren, hvis du dårlig valg av ord. Så er du helt rar da. Du er ikke liksom, du følger ikke sosiale normer. Og det synes jeg er veldig rart også. Jeg merket også, som jeg nevnte, at det mye av grunnen til at jeg startet den podcasten her, og noe av det jeg ønsker å prate mer om er de litt mer heftige greiene. Altså, jeg har depresjon og angst, jeg har mye erfaring med det, men jeg har jo slitt mye med spiseforstyrrelser, og jeg har jo diagnos med personlighetsforstyrrelser, og det er liksom og posttraumatisk stress og sånne ting er det heller aldri noen som liksom snakker om. Nei. Det er ikke, for da blir det plutselig liksom litt for, det er nesten sånn, da blir det for vondt, da blir det for vanskelig, da er det liksom ikke noe folk har lyst til å forholde seg til. Enig. Det jeg kan anbefale er, i går så kom det en ny tv-serie på NRK. Jeg har skrevet om den i VG i dag. Sinnssykt heter den. Lagd av Cecilie Koss Furuseth. Ja. Lillesøstra til Else. Hvor hun møter 5 forskjellige mennesker med alvorlige psykiske lidelser. Prøver ikke å liksom forklare noe eller gå alt for dypt inn på det, men bare følger dem. Lar oss se hvordan livet med alvorlig psykisk lidelse er. Første episode er igjen med OCD, og da skjønner man liksom hva det faktisk vil si å ha OCD. En med schizoaffektiv lidelse, mener jeg, der. En med en komplisert sorgprosess etter å ha mistet kjæresten sin. Ja. Og det var en til sykdom du nevnte som er der også, men de er kjempefine. Det er bare 6 episoder. De ligger ute på NRK Nett-TV, og du kommer dypt inn på folk, men samtidig på en sånn lettbeint måte som ikke gjør det for overveldende da. Jeg har fått med meg, jeg har ikke sett det enda. Jeg har gledet meg til å se det, men jeg har fått det med meg via sosiale medier at den er blitt laget, så det er på en måte, den står på lista mi over ting jeg skal få med, så. Den er veldig verdt å se, og så er den litt sånn det beste av 2 verdener også, fordi man trenger noe som er veldig folkelig og enkelt. Så hørte jeg også av studielederen på psykiatri for medisinstudenter i Oslo at den skal brukes, altså han anbefaler den til medisinstudenten også da, ja. Etter å ha sett den. Ja. Så den, liksom, den er faglig on point. Så bra. Definitivt verdt å lese. Og, jeg synes virkelig vi trenger mer av det. Mer åpenhet rundt de tingene som er litt mer heftige enn depresjon og angst, og nå skal jeg ikke si at depresjon og angst ikke kan være heftig, for det kan det absolutt være. Men mer åpenhet om det også da, ordentlig, alvorlig, eller all depresjon og all angst er jo ordentlig, men de alvorlige tilfellene som er krøplende og helt invalidiserende, er viktig også å få frem. Bare for å gi et ærlig bilde av hvordan det ser ut å være psykisk syk, sånn typ i etter en tv-serien Big Bang Theory, så har vel han Sheldon, OCD, og banker på dører 3 ganger. Og det er på en måte det bildet som tegnes av OCD da. Eller så er det sånn typisk at genier skal ha Aspergers. Det er den sykdommen. Galehusene, hvordan de fremstilles. Galehus da. Ikke sånn, hvordan faktisk er det å være innlagt et sted
hvor folk med psykiske lidelser blir innlagt. Altså, realiteten så annerledes enn det populærkulturen har vist. Mm. Og så ender det opp med at folk som syke, på en måte tror de burde ha vært sånn som de som har blitt fremvist i populærkultur. Ja, ikke sant? Så er det bare så mye rar stigma og tabu og myter og skam knyttet til alt av alvorlige psykiske lidelser. Absolutt. Det er også noe jeg merket veldig på. Og jeg tror det er også veldig mye hos helsepersonell også. Ja, det har de gjort studier på. Det er en norsk forsker som tre ganger, jeg tror typ 2002, 2009 og 2014, hadde undersøkelser hvor han stiller helsepersonell, leger, sykepleiere og annen helsepersonell spørsmål om hvordan de vil rangere sykdommer etter prestisje. Og hver gang så kommer jo psykiske lidelser på bånd i prestisje, mens blodkreft, hjerteinfarkt, tror det var noe hjernegreier, veldig sånn høy prestisjesykdommer. Mm. Ja. Så absolutt, så det gjenspiller seg blant helsepersonell også. Mm. At de tingene vi fysisk kan se, og som er lett å forstå, og hvor utviklingen er raskt og dramatisk, de har høy prestisje. Mm. Men straks man ikke kan se det, eller ikke kan forstå det ved hjelp av sånne objektive parametre, typisk røntgenbilder, blodprøver, så faller det i prestisje. Mm. Som egentlig bare at vi har lite kunnskap om det. Det er jo ikke noe annet enn det. Mm. Vi vet mindre om psykiske lidelser enn vi vet om lungebetennelser. Er det blitt bedre som de siste årene, tror du? Eller blir vi bedre på det? Jeg vet ikke helt. Nei? Sikkert bedre, ja. Men ikke liksom spesielt bra. Og de greiene her har jo, det går på en måte i sirkler, det er sånn med alle sykdommer man ikke vet så mye om, inntil man vet mye om det. Tuberkulose var jo, er nå ikke en spesielt stigmatisert sykdom, fordi vi vet at det er tuberkelbasillen som du blir smittet av, og så er det en infeksjon. Men det visste man jo ikke før. Før trodde man at det var noe man fikk fordi man var fattig og skitten. Ja, ikke sant? Så hvis du hadde tuberkulose, så var du en fattig og skitten person. Ja. Så det handlet mer om personen og ditt, dine på en måte livsvalg og, hva skal man si, deg som menneske var tuberkulosen. Ja. Og så fant du at det var helt feil. Er det noe av det samme man finner liksom i psykiatrien, tror du? Ja, jeg tror det er veldig mange som ikke klarer å skille mellom menneske og sykdom. Mm. Som tror at mennesket er sykdommen sin. Ja. Det er veldig sånn vanlig på folkemunnen å si at du er bipolar. Ja. Men du sier ikke du er influensa. Nei. Selv om de tingene er begge deler, ytre deler, som ikke er det mennesket. Ja. Og jeg ler fordi at jeg kjenner det sånn igjen, da, på en måte. Det er sånn der, det er, men jeg synes også det er vanskelig å, jeg synes det er nesten er vanskelig selv også, når det gjelder psykisk sykdom, da, at, og det å, hvertfall for meg, da, jeg har snakket litt om personlighetsforstyrrelser og personlighetsproblematikk tidligere, jeg har ikke snakket så mye om det enda, men det er jo en ting som jeg synes er vanskelig, å liksom å skille hva er det som er sykt, og hva er det som er min personlighet. Og, det er kjempevanskelig. Det er de skillene der er helt umulige, virker det som. Og det er en blurry line mellom sykdom og personlighet. Mm. Folk er ulikt engstelige. Det er en del av vår personlighet, hvor mye angst vi bærer på. Mm. Men så er det finnes en eller annen grense som vi må lage, for at nå er du såpass engstelig at du trenger terapi. Mm. Du trenger råd, du trenger samtaler, du trenger at vi får deg ut av denne mengden angst, for det er ikke bra for deg. Mm. Men hvor vi setter den grensen er jo ganske vilkårlig. Ja. Hvordan vurderer du det som lege? For når du er fastlege, så kommer jo helt sikkert ganske mange til deg og har problemer. Ja, og et veldig vidt spekter av depresjon og angst er kanskje de to aller, aller vanligste. De møter man på hvertfall ukentlig. Ja. Nye mennesker med depresjon og angst. Så det er jo en del av jobben å finne ut hvor er du på dette spekteret av, er du bare nedstemt, møter livet og trenger å få høre at dette er normalt, det kommer til å gå over? Eller trenger du samtaleterapi, trenger du tett oppfølging, trenger du medisiner? Mm. Mye av det man gjør er for det første å se på funksjonen til personen. Ja. Sånn,
kommer du, både på depresjon og angst, klarer du de tingene som forventes av et menneske i din situasjon? I vår alder så ville jo det typisk vært stå opp om morgenen, spise frokost, komme deg på enten jobb eller skole, eller en eller annen form for meningsbærende aktivitet i løpet av dagen. Ja. Ha en viss mengde med sosial interaksjon, klare å passe sånn måtelig på kroppen din og på mennesker rundt deg. Det er som de basic-kravene til livet. Mm. Klarer du det, så har du på en måte allerede oppnådd veldig mye. Og hvis man ser at funksjonen er fin, så pleier man alltid å supplere med litt sånn objektive prøver, da. Sånn som hvis du skal måle en depresjon, så er det vanskelig å både å måle alvorligheten, men også å følge det opp over tid, uten å ha et tall å forholde seg til. Ja. Jeg klarer ikke å huske pasientene mine godt nok, og forstå de godt nok, til at jeg klarer å si om du blir bedre eller ikke, for annen hver uke når du er på kontoret. Så da bruker man scoringssystemer for å si noe om hvor uttalt et problem er. For eksempel på depresjon så er det veldig utbredt med noe som heter MADRS. Mm. 10 spørsmål hvor pasientene skal svare fra 0 til 6 på hvor plaga de er. Og så har vi bare liksom blitt enige om at svarer, ender du opp på under 20, så er ikke det en alvorlig depresjon. Over 40, så er det veldig alvorlig. Mm. Og der bryter man ned konseptet depresjon inn i de vanligste plagene. Så da får man helt konkrete spørsmål om ting som initiativløshet, matlyst, søvn, tristhet, følelse av meningsløshet, selvmordstanker, altså alle de små leddene som sammen karakteriserer en deprimert person, da. Ja. Så det er også sånn typisk verktøy man bruker for å klare å skille mellom, er du faktisk deprimert? Ja. Eller er du bare deppa, hvis man kan si det sånn? Ja. Ja. Er det mange som, hva er ratioen, liksom? Er det, av de som kommer på et fastlegekontor? Er de fleste bare deppa, liksom? Eller? Ja, det er veldig få som er ordentlig deprimerte. Ja. Ja, det er jo veldig bra. Men litt av problemet, synes jeg, er at de som er deppa eller veldig lett deprimerte, de er det ikke noe jeg særlig hjelper eller støtteapparat for. Nei. For det er jo gjerne der det starter. Ja. Når man blir alvorlig deprimert, så går det sjeldent fra happy-go-lucky til superdeppa. Liksom. Det går liksom over et år eller to, og sakte, men sikkert så funker ikke ting. Kanskje det startet med at kjæresten slo opp for 2 år siden, så har det liksom ikke gått fremover på jobben, og så disse ytre faktorene spiller veldig inn, og setter deg inn i litt sånn dårlige mønstre, dårlige livsrutiner. Så kommer du til legen som er sånn, ja, men dette er bare livet, kjæresten slo opp, og det får være. Ja, kan jeg få henvisning til psykolog, psykiater? Nei, altså, det er ingen som kommer til å ta dette imot. Du er ikke syk nok. Nei, ikke sant, for da er du ikke syk nok. Nei. Og så er det, ja, det er sikkert litt vanskelig. Det er kjempemange som ikke er syke nok for å få hjelp, og da må man eventuelt som fastlege ta det inn hele tiden. Ja. Men man har jo gjerne et sted mellom, sånn som på den lista jeg jobber på, så er det 1700 pasienter. Og på en uke, vi har 2 leger som har den lista da, så på en uke 5 dager, så kan man kanskje se 120 pasienter. Hvis alle sammen skulle ha hatt, si 40 minutter annen hver uke, så hadde vi jo trengt mange ganger antallet leger. Det finnes jo ikke tid nok til disse menneskene. Det er ikke nok helsepersonell der ute. Nei. Til å ta vare på alle som hadde hatt godt av samtaleterapi. Jeg husker det var jeg får jo en del som skriver inn til meg, de som hører på podcasten min, som forteller om sine erfaringer eller har spørsmål eller tilbakemeldinger og sånt. Det er kjempehyggelig. Men jeg husker det var en som skrev inn til meg som fortalte at han hadde det veldig vanskelig om han sleit med depresjon eller angst eller et eller annet sånt noe, og hadde vært hos og mente selv at han trengte hjelp og ønsket egentlig å få noe hjelp til å takle det. Men da hadde han fått avslag fra legen sin, holdt jeg på å si. Legen hadde sagt at han ikke var syk nok til å, til å få hjelp, da. Og da tenker jeg at jeg skjønner jo det du sier, jeg skjønner at man må ta en vurdering, og samtidig så skjønner jeg at det må være fryktelig frustrerende og vanskelig å vite hva man skal gjøre som pasient da også, tenker jeg. At hvis man har oppsøkt den hjelpen og sier at ja, men jeg har det vanskelig, jeg vet ikke hvordan jeg skal takle det, og så får man beskjed om at men sorry, du er ikke syk nok. Men i praksis, det som skjer da, er at de som har mye penger går til private psykologer og psykiater og betaler
1200-1400 kroner per 45 minutter. Ja. Og for veldig mange så ikke det noe problem. De kan bruke 5000 kroner i måneden uten å merke det. Ja. Og opprettholde en bedre psykisk helse. Ja. Så får du sånn at rike folk blir friskere. Ja. Og så har du de med middel eller lav inntektsevne, som ikke har muligheten. Så får man en sånn todelt helsevesen. Og i psykiatrien så er jo det kjempetydelig. Ja. Og uten å være flåsete til pasientene, så er det ikke sjeldent at jeg anbefaler dem hvis de har å finne seg en god samtalepartner privat. Man trenger ikke å være psykolog nødvendigvis for å oppfylle en viktig rolle i livet til en person. Det er mange folk som er terapeuter eller coacher som har kjempegod effekt for mennesker som bare trenger, for det er veldig mye av det vi gjør i både psykiatri og som leger generelt, er å hjelpe folk med å sortere tanker, hjelpe dem med å snakke, hjelpe dem med å forstå seg selv. Og vi skal egentlig bare mer fasilitere, altså støtte, hjelpe dem til å få orden på sine egne ting. Ja. Er man ikke alvorlig psykisk syk, så trenger man ikke nødvendigvis en psykiater eller psykolog Nei. For å få den hjelpen. I praksis så er jo det dette veldig mange veninner, mødre, kompiser får til for folk flest. Det er liksom den hverdagslige praten over lunsjen som gjør at det ikke koker over. Ja. Men det er ikke alle som har de anledningene, det er ikke alle som engang har den sosiabiliteten, altså det ønsket om å snakke om sånne ting med folk, som helt sikkert vil ha kjempegod helsegevinst og forebygget masse psykiske lidelser ved å ha et offentlig tilbud. Ja. Noen å snakke med. Ja. Jeg tenker at man skal virkelig ikke undervurdere det å ha noen å snakke med. Jeg tror også det er viktig å huske på at selv om du har det, altså når du har det vanskelig og sliter med om det er angst eller depresjon eller hva det skal være, om man liksom sliter med det, så kommer man liksom aldri forbi det at det er fortsatt du selv som må gjøre jobben da. At selv om selvfølgelig at for veldig mange så trenger man noe veiledning, og om det er en venninne, eller om det er en psykolog eller psykiater, eller hva det er, så det som er liksom den kjipe, harde, ordentlig vonde sannheten er at uansett hvor vanskelig, hvor kjipt og hvor vondt jeg har det, så er det jeg som må få meg selv ut av det. Og så er det kanskje lett å holde opp å si regne med, eller håpe på at noen andre utenfor skal dra meg ut av det. At jeg kan gå til legen min og tenke at liksom, ja, men jeg må til legen, og legen skal gi meg medisiner, eller legen skal, eller psykologen, eller hvem det skal være, skal hjelpe meg, skal få meg ut av det, og gjøre meg frisk. Ja. Men så er det jo sånn at man må på en måte, den verste drajobben må man gjøre selv. Da. Det er jo det som ofte er jobben til leger og psykologer, da, å hjelpe folk med å innse det. Og for noen folk som har det ekstra, ekstra tungt, så er det et håpløst krav å ha til det, at de skal få det til selv. Ja. Og det er da medisiner gjerne er et godt virkemiddel. Ja. Det er jo mange deprimerte som lever i en kontinuerlig verden med liksom mørke briller på, som ser ting fra et perspektiv som er ekstremt ugunstig, og som ikke har ressursene da i den perioden hvor de har det sånn, til faktisk å fikse seg selv. Og da er jo antidepressiva eller beroligende eller sånne slags ting mulige hjelpemidler da. Ja. For å få folk litt opp. Ja. Nok til å kunne være frisk og sterke og hjelpe seg selv litt mer. Ja. Jeg har jo både behandlere på DPS og fastlege og folk som har sagt til meg at du burde få deg noen piller mot depresjonen og angst. Bare sånn for å plukke meg litt opp da, for at den store kampen skal bli lettere. Men jeg har jo kjempeangst for å putte i meg medisiner. Ja. Så jeg har liksom hatt det, jeg synes det å ta medisiner er dritskummelt. Så hvis jeg nok ikke hadde syntes at det var så skummelt, så hadde jeg nok tatt medisiner, tror jeg. Gjelder det medisiner som ikke funker på huet også? Sånn C-vitaminer, antibiotika, P-piller? Nei, ikke i like stor grad. Nei. Jeg er ikke noe... Så det er når du føler at det klusser til med hodet? At... Det er nok det som er verst, ja. Fordi at det tuller med min oppfatning av kontroll. Ja. Fordi at jeg...
hvis jeg har vondt i huet liksom, så kan jeg ta en Ibux eller hva det skal være, eller en Paracet. Mm. Men altså, jeg gjør ikke det bare sånn willy-nilly. Da er det, hvis jeg har ordentlig vondt, så tar jeg den liksom. Det går greit. Jeg prøver å unngå det også, men det litt sånn. Men når det gjelder sånn, sånne medisiner som tukler med kjemien i hjernen min, det gir meg litt nøye, rett og slett. Det er det Paracet gjør, da. Ja, ja. Det tukler med kjemien i hjernen din. Eller ingen vet jo egentlig hvorfor Paracet er smertelindrende. Det er forstått sant, ja. Det bare er det. Ja. Men at det tukler med kjemien i hjernen din er ikke noe tvil i. Det er jo der smertesenteret sitter. Ja. Det gjør at celler og signaler og neurotransmittere funker annerledes enn det de ellers pleier å gjøre. Ja. Så sånn, prinsipielt så er det ikke noen forskjell, vil jeg si, mellom om man tar en Sobril eller en Paracet. Og jeg vet jo det også, så rasjonelt. Men likevel så gir det meg angst med tanke på at jeg skal ta medisiner som skal hjelpe meg med depresjonen eller angsten. For det bare gir meg en sånn tanke om at men da mister jeg kontrollen. Det er ikke veldig rasjonelt. Nei, men, jeg vet det, men det trenger ikke å være. Nei, det er, disse følelsene våre er ikke alltid rasjonelle. Det hadde vært veldig kjedelig hvis alle var veldig rasjonelle. Hadde levd i noen samfunn med meg. Ja, for du er ikke så veldig følelsestyrt. Nei, jeg er veldig rasjonell type. Ja? Ja. Jeg har blitt mer og mer følelsestyrt. Siste sånn, året, to årene, så merker jeg oftere at sånn typ, jeg reagerer på filmer, sånn, emosjonelt. Ja. Eller at jeg kan se en, at ting som tidligere bare prelte av meg. Sånn som jeg så, hva var den het, nye filmen til Natalie Portman, Vox, Flux, jeg husker ikke hva den heter, jeg. Oi, oi. Nå, den må anbefales. Det er en veldig fin film. Navnet var bare så interessant, holdt jeg på å si. Men den åpner i alle fall med å vise en skoleskyting. Oh. Og jeg visste ikke at det liksom var åpningsscenen. Jeg bare så en fyr som gikk inn i et klasserom, jeg. Som en unge, liksom. Ja, for du visste ingenting om filmen, ikke sant? Nei, så du, jeg visste ingenting om filmen da jeg ikke så den. Jeg visste ikke hva den handlet om en gang. Jeg visste liksom ikke basics. Nei. Og så er det liksom en scene fra typ, jeg tror det er sånn 70-80-tallet i USA. En typisk skole. Ja. Kommer en kid inn, litt sånn goth-aktig kledd. Og så fikk jeg liksom oppleve en skoleskyting på en helt latterlig realistisk måte. Da satt jeg og skalv hele resten av kvelden og natten, og måtte liksom ha debriefing for det. Jeg så prøvde å google, men nettet her er så dårlig, så beklager så litt. Du kan ikke vite det? Da kan du ta opp mobilen. Putte det i show notes. En unnskyldning til å ha med ta opp mobilen. Jeg får sånn irritere meg når jeg sitter her med og er sånn fact-checker. Så får jeg ikke fact-checka fordi at jeg har ikke internett. Nei, men det er jeg har fått mer følelser i det siste. Ja, for det er en sånn ting som du ikke ville på en måte reagert på før? Ikke tidligere. Vox Lux heter filmen. Ok, jeg skal, ja. Veldig allreit. Fin. Givende film. Natalie Portman er alltid flink. Ja, jeg er også sansen for henne. Mm. Hun spiller en veldig fin rolle i den også. Altså, langt unna der du ellers har sett Natalie Portman. Ja. Veldig sånn kult. Sterk karakter og figur. Men hva er det som gjør at du har blitt så mye mer følsom? Nei, jeg vet ikke. Er det etter at du begynte med jobben du er i nå? Nei, jeg tror ikke det har noe med jobben å gjøre. Har du bare blitt jeg mer bare voksen? Det. Ja, kanskje det er bare det. Jeg merker jo mer på jobben også. Ja. At jeg har hakket mer empati med pasienter enn jeg pleier da. Men jeg vet ikke hva det er. Jeg har bare blitt mindre kald over tid. Som er litt slitsomt også. Ja. Det er enklere å være kald og rasjonell. Og ja, men det har jeg ikke noe problem med å forstå. For det er faktisk følelser er slitsomt. Ja. Og hvis jeg liksom ser tilbake til da jeg var sånn typ 18, 19, 20, ja. Da føler jeg nesten at det er liksom emosjonelt, eller altså jeg eksisterte jo nesten ikke. Det var, jeg bare gjorde ting. Ja. Og alt var så enkelt. Ja. Men nå betyr ting. Ting betyr noe på en annen måte. Vanskelig å forklare. Ja. Jeg tror det er det du sier, at man vokser. Bare. Ja, for det er ikke noe sånn at du kan pinpointe hendelser eller ting som er gjort, du har gjort eller skjedd som på en måte har forandret deg. Det er på en måte gradvis bare noe som har skjedd. Jeg tror det er veldig gradvis. Ja. Jeg tror ikke det er sånn en hendelse.
Men fortsatt så jeg sånn, på et spekter da, av sånn følelsesmenneske, så skårer jeg fortsatt veldig lavt. Jeg er fortsatt ikke følelsesstyrt. Nei. Men jeg har flere og flere opplevelser der følelser spiller en viktig rolle. For eksempel kaffedrikking. Ja. Som ikke er rasjonelt i det hele tatt å være så opptatt av, men hvor jeg blir veldig følelsesstyrt av å få den lukten og miljøet og viten om hvor kaffebønnene kommer fra og hele den pakka der. Mm. Helt irrasjonelt. Jeg kunne fått samme koffein i form av piller, så skulle det jo gitt meg samme liksom, biokjemiske kicket. Ja, ikke sant? Men det gjør jo ikke det. Men det ja. Og, det, og sånne ting kan jeg kjenne meg igjen veldig enig, for jeg er veldig sånn følelsesmenneske da. Mm. Jeg har veldig mye følelser, og har alltid hatt det. Og er veldig sånn, kan bli veldig sånn knyttet til ting, og kan, jeg er sånn tull, kan få sånn tullete, betydelige opplevelser av tilsynelatende sånn ingenting, ja. Som på en måte kan bare gi meg en sånn rørende følelse, at det skal være, som du sier, en liten kaffekopp, eller altså sånn, jeg for eksempel, jeg er veldig sånn, heng opp i Japan, og japansk kultur og språk, og jeg er veldig sånn, jeg har ikke noen god grunn til det, det, bare alt, det har alltid vært sånn, så lenge jeg kan huske, så er det som jeg bare elsker Japan, og jeg er jo sånn at jeg går og savner Japan, for at det føles som hjemme for meg. Jeg har vært der noen ganger, nå er det liksom sånn at jeg savner det. Ja. For når jeg drar dit nå, så er det som å komme hjem, og så kan jeg få sånn barnslig tullete hang-ups i sånne småting som jeg finner der, eller som jeg tenker på, eller som jeg detaljer som jeg ser i en eller annen japansk film, så blir jeg sånn, å ja, det er sånn det er der, å, jeg savner det, og så blir jeg sånn der sånn barnslig, sånn følelsesmessig gooey inni meg når jeg tenker på det, eller bare sånn, for eksempel. Det er sånn skikkelig tvegasverd, da, fordi du får det jo sikkert andre veien også på negative følelser. Vil jeg, ja, det får jeg. Så det er jo godt når det funker, ja. Og gir også, sikkert mye glede. Ja, og så er det ikke så veldig digg når det gjelder liksom, negative følelser. Men jeg er sånn, jeg nerder jo helt ut på sånn, når jeg skal drikke matcha-te for eksempel, så har jeg ordentlig matcha fra Japan i en teboll, ordentlig tebolle med liksom bambusvispen, og liksom, det skal gjøres ordentlig. Jeg er liksom veldig opp, og så får jeg sånn absurd, lattelig, dustete glede av å liksom gjøre det ordentlig. Men det du beskriver der er jo ikke absurd, dustete glede, det er jo hele, du beskriver kjernen av konseptet av å være lykkelig. Ja. Fordi det er jo irrasjonelt. Ja. All lykke som noen som helst noen gang opplever er jo irrasjonelt. Det er ikke sånn at den personen som blir lykkelig fordi de hjalp en gammel dame over gata, eller fordi de ble nyforelsket, at den lykken er mer ekte enn den du opplever. Hvis du blir så lykkelig av matcha-tent, så godt jobba, det har du fått til. Ja, det er jo, jeg skulle gjerne tatt den lille absurde, nørdete gleden der, skulle jeg gjerne tatt og så tatt tak i og så strukket den utover sånn generelt i hverdagen i livet mitt. Ja, det er umulig. Hvis jeg hadde klart det, så hadde jeg nok kanskje hatt det bedre. Du hadde blitt desensitivisert for det. Hadde du hatt så mye lykke, kontinuerlig, hadde liksom det skjedd, så etterpå kom Brad Pitt bort til deg, eller noen du elsker, vet ikke jeg. Så, og så hadde sånn dritbra ting skjedd kontinuerlig tida, så hadde du bare flata ut. Det er sant. Men så, kanskje litt mer sånn spredt utover generelt da. Ja, at jeg hadde klart å kjenne på den gleden litt oftere, eller med litt flere ting, kanskje. Ja, men det er jo også litt av behandlingen mot depresjon og angstlidelser, er jo å gi folk en verktøykasse, og gi dem ting de kan gjøre, spise, oppleve, som de på en måte skriver ned for seg selv. Mm. Sånn trygge kort, go-to-greier, som får dem ut av dårlige perioder. Mm. Så når folk kommer til meg og vi skal gå konkret til verks for å gjøre depresjonen bedre, så er det jo ofte sånn at man ender opp med en liste over 10 ting av typen, lag deg den koppen med te. Ja, ikke sant. Selv om du absolutt ikke har lyst på te i det øyeblikket, og du tenker at te er meningsløst og verdiløst, at det ikke betyr noe, og at det er jo bare vann, du kommer bare til å pisse det ut etterpå, som jeg vil tro at er sånn typisk nærliggende tanker om te når man har det dritt. Lag den likevel. Ja. Gå ut på en tur, ring en venn, altså bare lag en liste for deg selv, gjør de tingene som du vet funker. Mm. Det er ikke sånn mye mer hokus pokus til livet enn det. Gjør de tingene som gjør deg glad. Mm. Og det som er fint med det da, er at hvertfall for min del, så lærer jeg da å sette pris på sånne ting på en helt annen måte. Mm. Når jeg generelt har hatt det så tungt og kjipt og dritt, så er det de små glimtene av øyeblikkene hvor jeg liksom kan kose meg ordentlig og finne glede i en sånn liten absurd nøleting da, så betyr det plutselig så mye. Da får de små øyeblikkene veldig mye verdi da, på en god måte. Det er veldig deilig egentlig. Da kan jeg liksom bare være den lille nørden med den tekoppen, og så er det liksom greit, og så er det deilig akkurat der da. Så blir jeg tenker det målet må bare være å prøve å finne flere og flere sånne ting for alle, som, og enhver, som gir den type glede da. Mm. Som er såpass
avkoblet fra omverdenen, fordi du får ikke akkurat så mye kredd, regner jeg med, av noen andre for å være så god på matcha te? Nei, det får vel heller kanskje noen rare blikk. Ja, men da, du har liksom funnet noe som er uavhengig av omverdenen, som ligger i deg selv, ja, som gjør deg glad. Mm. Det er på en måte peak lykke, i motsetning, ja, til en type lykke mange søker, som er definert av ytre bekreftelse, ja, som ikke eksisterer hvis ikke man deler det på internett, eller får andre folk til å høre om hvor flott man har hatt det. Ja. Det og, det er virkelig et godt poeng, og veldig viktig. For den lille nerdetingen, den lille T-tingen, for eksempel, det er jo en ting som gjør meg glad bare for meg, bare fordi at jeg får glede av det. Ja. Og ikke en sånn, som du sier, en glede som du får av utvendig bekreftelse, eller ja, du har kjøpt deg noen kule ting som du legger ut på Insta, og så får masse få, så kult det er, liksom. For det kan også gi deg en form for glede, eller en stolthet, eller jeg vet ikke, men det blir liksom en annen type glede, den der ekte, bare min. Absolutt, jeg tror det er mange folk som sliter med det, og klarer å skille mellom hva de egentlig liker i livet, hva man bare gjør fordi det er det riktige å gjøre. Ja, for den utvendige bekreftelsen, liksom. Ja, det er jo problemet med sånne rasjonelle typer som meg, for eksempel. Ja. Jeg gjør jo veldig, sånn som bare jobben jeg har, altså, jeg tar ikke en hvilke som helst jobb, jeg tar en jobb som gjør at jeg blir spesialist innen så og så lang tid. Jeg går på de kursene som trengs. Det eksisterer jo ikke en mulighet for meg å ha en jobb som ikke gjør at jeg blir spesialist, for det er så viktig for meg å bli spesialist. Og jeg vet jo ikke om det er fordi jeg personlig har en glede av det, eller fordi jeg vet at innen de legemiljøet så er det viktig. Jeg har ikke sjans til å skille mellom det. Jeg er ikke emosjonelt bevisst nok til å ha mulighet til å si hva som er hva. Jeg bare gjør det. Fordi det er det riktige å gjøre. Men da tror jeg ikke jeg oppnår en like høy lykke som når du klarer å tydelig skille mellom hvorfor du liker noe, at det bare er fordi du liker det. Plager det deg? Ja, jeg skulle gjerne vært flinkere til å klare å skille mellom hva jeg gjør for min egen lykkes del, hva jeg gjør fordi det er sånn man burde gjøre. Ja. Det er vanskelig. Men er du generelt lykkelig, tror du? Jeg har ikke, i samme gate som at jeg ikke har så veldig sterke følelser, så er jeg ikke en sånn ekstatisk lykkelig person. Nei. Og når du spør meg om jeg er lykkelig, så går hodet mitt rett over i sånn, ja, jeg har jo en trygg jobb og økonomi, og jeg rasjonaliserer det sånn automatisk. Ja. Men jeg har det medium pluss. Ja. Jeg har det liksom, er det fint. Ja. Kan ikke klage. Men sånn, jeg er ikke av natur et lykkelig menneske. Det kommer jeg aldri, det er personlighetstypen min, altså. Jeg kommer aldri til å bli lykkelig. Men hva er lykke for deg da, på en måte? Jeg tenker du, sånn som jeg oppfatter deg, så har du det bra. Det er ikke noe sånn at jeg trenger å være bekymret for deg. Liksom. Du har et godt liv. Og, ja, jeg prøver på, jeg har masse mennesker som elsker meg, og jeg elsker. Ja. Så hva er liksom definisjonen av lykke? Hadde jeg visst det, så hadde jeg jobbet mer for å få det. Ja. Jeg vet ikke. Jeg har sånne små ting som gjør meg glad, akkurat som din te gjør deg glad, men jeg har ikke den der store røde linjen av sånn, dette er meningen i livet mitt, dette er det som betyr noe, og som jeg skal vie meg selv til. Og når jeg har noe som jeg liker ekstremt godt og jobber mot, og som betyr noe, så er det mer veien til å oppnå noe som er gøy, heller enn det å oppnå det. Sånn som jeg ga ut en bok i fjor. Kjempegøy. Men straks den er gitt ut, lanseringsfesten er ferdig, vi er på bestsellerlista, kjempemoro, da slutter lykken. Da er det sånn, da var det gjort. Da var moro. Jeg er fornøyd. Så er det ikke, det er ikke noe sånn større mening. Det betyr ingenting. Det store av det hele. Men er det noe du savner? Føles det kjipt, eller er det liksom bare sånn, det er greit? Det er bare sånn, det er for meg, liksom. Begge deler. Ja. Jeg tror man må noen ganger akseptere den man er til en viss grad. Og så prøver jeg så godt jeg kan å gjøre ting som jeg blir glad av, og klarer å liksom identifisere det. Men du har jo et yrke, altså for eksempel legeyrke, da. Det er jo veldig sånn yrke som er, ja, det er et av de tingene som gir meg andre, enormt kick. Sånn, legeyrke generelt er helt sånn euforisk rus når det funker bra. Ja. Sånn en kjedelig dag på fastlegekontoret er ikke nødvendigvis
men du det meste får, som finnes. Men får du da kick av det at du får til ting og gjør det riktig, og fordi det teknisk og det vanskelig, og du må huske mye og kunne mye og sånne ting? Eller er det den der, eller får du liksom, kan du få det av det at du, den gode følelsen av at du hjelper folk, altså for det jo veldig sånn, du hjelper, det jo veldig konkret det du gjør på en måte, du hjelper jo folk veldig konkret. Jeg vet ikke hvorfor jeg får en god følelse av det, men senest i går så ble jeg legevakt, og da hadde jeg en, for å passe på å ikke si for mye sånn tausetsplikt-aktig, men en, ja. Et veldig skarp ting som stakk gjennom kroppen til en person. Okay. Og da ble det litt sånn hysterisk blant sykepleierne som tok pasienten imot. Mm. Så kom jeg dit, og så fikser jeg det, drar den ut, syr det opp, ordner det opp. Mm. Da ble jeg så glad. Ja. Det var jo så kult, hele det konseptet å være personen. Så ja. Jeg skal bare dra den ut. Ja. Hadde en annen som hadde, det var for så vidt også i går, hadde en svær, skarp dings som satt fast i øyet. Oi. Også sånn, det er så mye hysteri og kjiphet i det øyeblikket. Og så er det så, de med oppriktig lykke å være han fyren som vet hva jeg skal gjøre i det øyeblikket, ja. Fikser det, og det er det. Ja. Det er veldig gøy, synes jeg. Men du vet ikke da om det er om det som gir deg glede er den tekniske biten at du kan fikse det, eller om det er det at du hjelper han? Jeg tror det er kombinasjonen. Jeg tror sånn alle deler av min personlighet blir tilfredsstilt. Ja. Fordi jeg synes også det er givende å lage et IKEA-møbel. Ja. Det synes jeg kan være veldig sånn, å se det ferdige produktet, eller å bygge Lego. Ja, ja, ja. Sånn, når jeg skaper et eller annet, ja, så er det kjempefint. Jeg synes også det å hjelpe folk er fint. Ja. Det gir litt mening, sånn, mm. Hvis ikke jeg er så veldig god til å finne min egen lykke, så kan jeg i hvert fall hjelpe noen andre til å finne sin lykke. Ja. Det er en all right grei å gjøre, men akkurat i legeyrket så har jeg kombinert alt, og jeg får også kombinert det med jeg er veldig glad i å være flink til ting. Ja. Det er veldig god selvbekreftelse når du kan noe. Ja. Og i hvert fall i sånn legevaktsetting hvor man typisk er alene på vakt eller et eller annet, så kommer noen og har et sykt konkret problem. Ja. Og det trenger ikke være noe alvorlig heller. Sånn, den klassikeren på sommeren er jo fiskestenger. Ja, så fiske sånn sluke som har satt seg fast, ja. I de rareste stedene. Altså jeg har hatt menn som har vært på utrykningslag, fisket nakne og fått kroken i tissen, ja. Og går tvers gjennom. Å, herregud. Ja. Og det å fikse det problemet, og bare være i det rommet med kompisene, med han, med liksom hele greia, det er så gøy. Ja. Det er bare det beste som eksisterer, på en måte. Ja, ja, men jeg kan skjønne det. Dekker alt jeg trenger av sånn moro. Ja, det høres veldig nørdet ut. Altså sånn på all positiv måte i verden. Mm. For jeg tror det er det jeg kjenner meg igjen i på en måte kanskje litt, at det høres som du nørder helt ut på det da. At det er liksom sånn, at det blir så geeky kult på et eller annet vis. Ja, det er veldig, ja. Jeg kan ikke liksom sette fingeren på det, men det, jeg er i hvert fall helt sikker på at hvis jeg har en dårlig dag, ting ikke funker så bra, for at det er en eller annen sånn negativ mail om et eller annet. Hvis jeg går på jobb og har en god vakt, enten, ja, da snur det. Da kommer jeg hjem og jeg har godt humør. 10 ganger mer energi. Mm. Så der tror jeg, det vet jeg, funker for meg. Hva er en dårlig vakt? Er det bare når det ikke er noe å gjøre, da? Eller? Ja, dårlig vakt er når det er repetitive ting. Ja. Sånn barn med feber, som ikke egentlig er syke, men foreldrene er bekymret. Ja. Kontroller av ting. Sånn, at du har diabetes i 25 år. Rutinearbeid og sånn. Ja, rutinearbeid er helt forferdelig. Ja. Det er det verste som eksisterer. Alt sånn administrativt rutinepreget, hvor jeg personlig ikke hadde trengtes å være der. Mm. Hvor liksom en datamaskin kunne gjort det. Er en hel dag med sånt, så kjeder jeg meg. Ja. Veldig. Men straks det er et eller annet som er relativt unikt, så er det dødsgøy. Ja, det skjønner jeg. Mm. Kan jeg bare spørre deg om et spørsmål, for jeg tenker på når jeg først har en fastlege. Mm. Jeg skal ikke begynne sånn der. Jeg har en liten flekk med sånn. Nei, jeg skal ikke det. Jeg skal ikke det, altså. Men hvis jeg har lyttere nå som har det litt kjipt med ting, da, og som skal til fastlegen sin, kanskje. Fordi det er ofte der man begynner, da, hvis man sliter med noe og trenger hjelp, kanskje. Mm. Så, og spesielt psykisk, så er det ofte kanskje fastlegen som er liksom det første stoppet. Og jeg merket det veldig, da jeg begynte å for alvor få det ordentlig vanskelig, så var jo fastlegen min den første personen jeg gikk til. Men jeg syntes det var veldig vanskelig å
kommunisere til min fastlege hvordan jeg egentlig hadde det. Ja. Fordi jeg kjenner ikke fastlegen min, jeg. Jeg er egentlig aldri hos legen. Nei, de fleste er jo heldigvis ikke det når man er unge. Nei, ikke sant? Mm. Og jeg tenker sånn, hvis man sliter veldig psykisk, så kan det være veldig vanskelig å faktisk få kommunisert til fastlegen sin hva man, hvor mye man sliter. Ja, det er kjempevanskelig. Hvordan er det for deg som lege? Hva er det som er lurt å si? Hvordan skal man gå frem liksom, som pasient når man kommer til legen? Og en ting som kan være lurt er å ha med seg noen som er bekymret for deg. Ja. Det pleier å funke godt. Sånn, ofte så har jo man en venn eller en familiemedlem, samboer, som opplever deg. Ja. Sånn, for et mer objektivt plan. Mm. Og det pleier å hjelpe når man er to. Og ofte hvis det liksom er noen kommer alene og jeg merker at liksom, her er det mer, så ber jeg personen ta med en ekstra person neste gang også, bare sånn for å få litt mer opplysninger. Ja. For andre så kan det være fint å skrive ting ned. Man trenger ikke nødvendigvis, nå er fastleger forskjellige, men jeg har jo mye elektroniske konsultasjoner. Hvis det er, i hvert fall i vår generasjon, så er det mange som er tryggere skriftlig enn de er face to face. Mm. Og bare det å gå til legen er for veldig mange en veldig stor barriere. Mm. Det å utlevere seg ansikt til ansikt, ja, kan være vanskelig. Finn en fastlege som passer din personlighetstype. Så er fastleger så forskjellige også. Noen er veldig sånn kalde mekaniske her på dataen. Ja. Funker kjempefint for noen pasienter. Ja. Og så er det andre som er sånn varmeovner. Ja. Ja. Så må man nesten shoppe litt rundt for å finne riktig personlighetstype også på fastlege. Ja. Ja, for det også kan være veldig vanskelig. Jeg har byttet fastlege mange ganger før jeg liksom har truffet en som jeg føler at ok, her har jeg en lege som er litt på min. Ja, i hvert fall når det er snakk om psykiske helseproblemer, ja, så er den der terapeut-relasjonen dødsviktig for god effekt. Mm. Så, og det handler ikke om at noen leger nødvendigvis er flinke eller ikke flinke, det handler bare om at noen matcher mye bedre enn andre. Mm. Så jeg merker det jo fra min side også. Det er jo pasienter som kommer til meg hvor jeg bare ikke har noe kjemi, hvor jeg føler at jeg ikke kommer igjennom, hvor den personen tydelig ikke på en måte får den hjelpen de trenger. Mm. Så man finner andre løsninger. Det er bare ikke alltid at alle leger og pasienter matcher så godt. Nei, og det tror jeg også er viktig å huske på, at for legen er også mennesker, og det er jo noe med den, det er det samme som jeg har snakket litt om i forhold til det å gå i terapi også hos en psykolog eller psykiater og sånne ting. Mm. Det er ikke alltid en match. Nei. Noen ganger så er man uheldig og havner hos en behandler som man ikke føler at man kan snakke med i det hele tatt. Mm. Og det er utrolig kjipt når det skjer, men jeg tenker at det kan jo også skje med fastlegen din, at du havner hos en fastlege som bare ikke tar deg, holdt jeg på å si, i det hele tatt. Altså, ja, ja. At ikke du klarer å kommunisere med, som du ikke har noe kjemi med, som du sier da. Absolutt. Og da er det å bytte fastlege er veldig, veldig enkelt. Mm. Det er jo bare å gå inn på nettet og ta liksom to klikk på hva er det for noe, min lege. Ja, enkelt i Oslo, for det er så mange fastleger. Ja, ikke sant? Bor du i Molde, så er det nå en fastlege som har ledige plasser på lista sin. Ja, det er et godt poeng. Og det er et ganske stort sted også. Ja. Som jeg tilfeldigvis sjekket for en venn som bor i Molde. Ja. Men på små steder, små kommuner, så er det ofte en eller to fastleger. Det er sant. Så det kan fort bli verre. Ja. Og den fastlegen kan fort være naboen din også. Ja, å, guri mann, det tror jeg nesten ikke, orker jeg nesten ikke å tenke på. Det må være vanskelig, ja. Men for andre så er det veldig bra, da. Det er utvilsomt mennesker som har lyst til å gå til naboen, og som ikke har lyst til å gå til en kald, anonym skikkelse som de aldri kommer til å se. Ja, det er også poeng. Men jeg tror fastleger flest velger å ikke ha kontoret sitt i nærheten av der de har hjemmet sitt. Mm. For man har ikke lyst til å møte på pasientene på butikken. Nei. Eller når man er ute og gjør noe helt annet. Møter du noen gang pasienten din ute på butikken? Ja. Gjør du det? Ja, ja. Hele tiden. Det er Oslo. Altså, det er begrenset hvor stort. Jeg synes jo Oslo er så stort og det er så mye mennesker, men det er liksom fordi jeg er så... Nei, møter ofte alle slags steder fra sånn... Ja, overalt. Ja. I mest fall så er det sånn typ nikke, anerkjenne, men selv det er tricky, fordi jeg... Hvis det er en pasient da, som for eksempel går ved siden av kjæresten, og jeg sier sånn, å hei, så har jeg brutt taushetsplikten. Fordi for alt jeg vet, så vil ikke den personen at kjæresten skal vite... Mm. At jeg eksisterer. Ikke sant? Og da kommer kjæresten til å spørre hvem er det? Ja, nei, det er ingen. Ja. Altså, jeg initierer aldri en kontakt med pasienter utenfor kontoret.
Nei, for det er samme med lege som... Ja, for det har jeg ikke tenkt på, men det er jo... Ja, for det er jo den regelen på en måte som gjelder med psykolog da. Mm. Det er jo noe jeg er kjent med gjennom de behandlingene jeg har gått i, at man liksom har denne regelen om at hvis jeg er ute på gata og treffer på psykologen min, så vet jeg at han eller hun vil på en måte aldri ta kontakt med meg og si hei, hei, uten at jeg i så fall har sagt hei først og vist at liksom, det er greit at vi anerkjenner hverandre. Ja. Men jeg hadde tenkt på at det gjelder samme med fastleger, med lege og sånt. Det har jeg ikke tenkt på. Det er jo også greit å vite for så vidt. Akkurat med fastlege så blir man så godt kjent med pasientene sine etter noen år at sånne ting løser seg selv. Mm. Det er mer problematisk. Det tror jeg nesten alle kolleger jeg har hatt har opplevd en gang iblant. Det, å få sms'er og sånt fra pasienter. Mm. Det er veldig mye mer tricky. Det er ikke en sikret kanal heller, så vi har ikke lov til å kommunisere på sms med pasienter uansett. Nei. Det skal liksom gjennom et visst sikkerhetsklarering for å kunne få informasjon fra legen. Ja. Når du får melding på privat mobil av typen, nå går det sånn og sånn med meg, eller kan du fornye resepten min på det og det? Oi, ja, det er tricky. Det er ikke bra. Nei, det, ja, åh, det skjønner jeg. Så ikke send legen din meldinger? Nei. Det er godt tips. Med mindre det har en veldig konkret avtale om det. Jeg hadde et spørsmål på lista mi her som lyder på hvilken måte er du nerd? Men jeg føler at vi har dekket det ganske bra. På en positiv måte. Altså. Jeg tror jeg er kjempenerd. Jeg er veldig opptatt av sånn veldig små betydningsløse ting ofte. Ja. Sånn, jeg kan sette meg kjempedypt inn i ting på grunnlag av sånn ingenting. Sånn som jeg så Justin Bieber på YouTube løser en Rubik's kube på 2 minutter. What? Ja, han kan gjøre det. Så jeg kan løse en Rubik's kube på 90 sekunder nå da. Det var liksom bare fordi han kunne det, så tenkte jeg, fuck det, det skal jeg også kunne. Nice. Hvor flink kan han være, liksom? Ja. Det viser at det er ikke så vanskelig. Hvis man går veldig metodisk til verks, nei, okay, ja. Så er det ikke så vanskelig å løse en Rubik's kube på under 2 minutter. Nei, ja, ok, ja. Men da har du mønstre, ikke sant? Ja, du gjenkjenner mønstre. Ja. Starte med å legge opp den ene siden, lage et kryss, finne de hjørnene. Det er en oppskrift, bare en algoritme. For jeg må innrømme at jeg har faktisk aldri løst en Rubik's kube. Jeg har aldri egentlig gitt et ordentlig forsøk. Nei, men hvis du prøver å løse en Rubik's kube på intuisjon, sånn på å se fargemønstrene og se logikken, og får det til, så er det et lite kjeni. Det er sykt. Ja. Da, jeg kan ikke på en måte se alle trekkene på en Rubik's kube. Jeg bare gjenkjenner mønstret og ser at de hjørnene der skal jo egentlig se sånn og sånn ut. Ja. Og nå fikk jeg veldig lyst til å ha en Rubik's kube her. Men, men da ble jeg også veldig oppriktig lykkelig. Sånn, ja. Jeg husker øyeblikket jeg satt på sofaen og klarte for første gang å løse en Rubik's kube. Ja. Da liksom hoppet jeg opp og skreik og var helt sånn da var jeg ekstatisk. Ja, så bra. Og så gjør det igjen og igjen og igjen. Hjemme hos oss så har jeg da en Rubik's kube på toalettet. Ja. Sånn at jeg skal holde skillsa ved like. Ja, så kult. Hver gang jeg er på do, så er det Rubik's kube. En genial måte å sitte. Å, fantastisk. Jeg fikk et veldig bra bilde av deg i hodet nå, Kave, hvor du sitter på do med en Rubik's kube i hjørnet. Det er fantastisk. Det er sånn der, i stedet for mobil og sånt, så er det Rubik's kube. Det er jo genialt. Plutselig sitter du med mobilen når du er på do. Det er mye mer... Jeg tenker det er mye bedre med hjernetrim i form av Rubik's kube når du sitter på do enn mobiltelefon. Det er veldig meditativt også med Rubik's kube. Ja, ja. Man får vekk andre tanker og forstyrrelser. Alt er bare 6 farger. Ja, det kan jeg jo tenke meg. Mm. Og så leste jeg at du nevnte det vel så vidt også i sted at du skriver bok nå. Ja, jeg har skrevet en bok, og så skriver jeg en ny bok. For du ga ut en bok sammen med Jonas Kingebergland. Ja, Manus og Manus. Ja. Mer sånn folkeopplysning/humor. Ja, for den er jeg flau over innom at jeg ikke har lest. Nei, det er ikke så mange som har lest den. Ja, jeg har visst om den kjempelenge, men jeg har egentlig veldig lyst til å lese den, men jeg er så dårlig på å lese. Jeg er veldig dårlig til å lese bøker. Ja. Så jeg vil helst at, kan ikke du bare lese den inn på en lydbok til meg, så tar jeg den på 5 minutter. Jeg tror det var Blindeforbundet som kom til oss og ba oss gjøre det også, få den på lydbok. Nå har jeg ingen unnskyldning lenger. Nå men neste boka mi kan du heller lese, for den er mer interessant sånn sett. Det er en roman da. Ja, fortell, hva er det? Det handler om en fyr som er lege, og blant tingene han opplever er en henging. Ah. Det er jo ganske basert på ting jeg har opplevd da. Ja. Men det er en uke i livet til denne legen hvor rett etter at faren har dødd, så stikker kona
Og så dør broren. Sånn, bam, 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 etter hverandre. Og så bare ser vi hvordan det påvirker ja. Denne ellers så fremadstormende unge lege herren. Ja. Når er det du, når den blir nitt ut? Jeg vet ikke, denne uken skal redaktøren min gi meg svar. Oi, spennende. Så det er en kjempespennende uke. Ja, veldig spennende. Mm. Men er det typ i år liksom da, eller? Jeg håper det. Ja. Første versjon av dette her sendte jeg til Gyllendal og fikk den antatt i januar 2017. Så det har vært en lang prosess. Ja. Å skrive skjønnlitteratur er ekstremt mye mer krevende enn det jeg trodde. Ja, jeg har hørt at det er en sånn lang og vanskelig prosess, holdt jeg på å si. Veldig sånn utmattende greie. Ja. Men forhåpentligvis så ser den redaktøren, min egentlige redaktør, pensjonert seg. Så hun har fått en ny redaktør som ikke har sett boka før. Ah. Så hun driver og leser den nå. Ja, og så skulle hun liksom komme med sine comments. Denne uka? Ja. Åh, så spennende. Hun lovte meg at på torsdag, da skal jeg få en melding med hva hun synes og veien videre. Ja. Men da kan det være alt fra, du har likt ingenting av det de andre har foreslått så langt, jeg bare skriver helt om igjen. Og da kommer de sikkert til å ta til våren før den kommer ut, eller så kan det hende at hun bare digger den, at det er småtteri. Ja, ok, så det kan faktisk være alt fra det til det, på en måte. Ja, men sånn mye senere enn våren 2020 tror jeg ikke det kommer til å bli. For den her er blitt redigert opp og ned i mente 1000 ganger nå. Er det en tjukk bok, eller hvor? Hvor jeg... 100 sider. Bare en sånn vanlig romanformat. Åh, ja. Så spennende. Åh, så gøy, Kaveh. Lykke til med det. Takk. Og så, jeg har egentlig, nå har vi sittet og snakket ganske lenge. Jeg vil egentlig sitte og snakke mye lenger, så det var så hyggelig å ha det her. Men jeg tenker at vi må liksom kanskje avslutte sånn at folk faktisk heller, gidder å høre episoden. Kan man heller komme tilbake? Ja, hva er det jeg skulle si? Mm. At nå har jeg hanket deg inn en gang. Da blir det lettere å få deg med en gang senere. Ja, det er ikke noe stress. Men da skal jeg sjekke notatene mine at det ikke er noe sånn veldig viktig som jeg har glemt. Jeg har jo selvfølgelig flere ting jeg gjerne skulle spurt om, men da får vi ta det neste gang. Men nei, nå har jeg tror jeg har fått med det viktigste. Og så fikk jeg nå tatt det med boka din oppe på slutten. Ja. Og det synes jeg er bra. Er det noen flere ting du har lyst til å si, som du vil ha med, som du har lyst til å promotere, eller noen beskjed, tips, råd, et eller annet? Hvis man har det tungt, så er det en veldig bra hjelpetelefon man kan ringe. Mm. Er det ikke 116-123, som er telefonnummeret ditt? Mm. De har døgnåpent alltid noen man kan prate med. Mm. Det være seg om du har blitt forlatt av kjæresten og synes det er kjipt, eller om du står på en bro og har tenkt å kaste deg utenfor. Mhm. De kan ringes. Mm. Døgnvakt. Psykisk helsetelefon. Mm. Det er kjempebra. Så hvis ingen andre er der for deg, eller hvis det føles ut som om ingen andre er der for deg, så er de alltid der for deg. Mm. Og det lille jeg har hørt av folk jeg kjenner som har ringt dit, og sånn, det, så er de visst nok veldig, veldig, veldig ordentlig til å snakke med. Mm. Så, og de får telefoner hele tiden fra alle mennesker i alle situasjoner, og det er sånn, virkelig ikke være redd for å ringe dem, for de har hørt alt, og de, ja. Ja, det er ingenting som er rart for dem. Nettopp. Det er sikkert visst. Mm. Det er veldig viktig, viktig og fin ting å få med seg på slutten, absolutt. Mm. Så må jeg selvfølgelig si tusen takk, Kaveh, for en kjempe hyggelig samtale. Tusen takk for at du kom. Vi høres neste uke, folkens. Ha det bra. Er du fornøyd? Å, kjempefornøyd. Så bra. Det blir kjempebra.